Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Star Stable med Suzy. Vi er her igjen ved det søte, lille, store treet, der vi avsluttet forrige gang, og i dag skal vi fortsette med oppgaver i hovedsakelig i Morrowlands-dalen, siden det er der vi begynner og alt sånt. Vi kommer til å begynne rett på, for vi har jo så mange ting som kommer til å skje etter hvert. Jeg prøver å få mest mulig inn i videoen på kortest mulig tid, så det er forhåpentligvis målet. Hei, Jenna! Hva har du for oss i dag? Før du drar ut for å utforske mer av Morrowland, vil jeg at... skal vi se? Åja, vi kan hoppe allerede! Vil jeg at du viser meg at du kan hoppe med Lucky Clover? Ja, gjerne! I sprangridning handler alt om timing. Først må du sørge for at hesten har god nok fart. Minimum er kort galopp. Så gir du hesten, ja, kommandoen om å hoppe. Med god timing vil du fly fremover enhver hindring foran deg. Jeg har plassert et hinder i midten av firkantløypa. Prøv å hoppe over det. Ja, ok. Morsom. Ja, se der, ja. Et hinder. Ok, det skal vi klare å få til. Kort galopp der, altså. For å hoppe trykker du mellomrom eller null. Du må gi kort galopp raskere for å kunne hoppe. Jep. Vi klarte! Ok, tilbake til Jenna. Det var kjempemorsomt. Vi fløy over hindret. Oi, hun står på ryggen til. Ja. Fantastisk! Du og Lucky Clover er kjempeflinke. Nå er det på tide å prøve noe mer utfordrende. Ok. Du trenger en større utfordring enn firkantløypa. Stallporten er åpen nå, og like bortenfor butikkene utenfor her finner du en paddock. Ri bort dit og snakk med Loretta. Hun er medlem av Go... I dag er norsken min litt sånn på sneip, skal vi se. Hun er medlem av Bobcats rideklubb og er en svært dyktig rytter. Hun kan være litt gretten mot nybegynnere, men ikke bry deg om det. Spør henne om hun kan vise deg hvordan konkurranseridning foregår her i Morrowland. Ok, nå viser kamera da hvor vi finner Loretta. Det er veldig rart å si navnet hennes på norsk, eller prøve å ikke si det på Loretta i stedet for. Men det går seg til. Ok, der har vi henne altså. Vi løper bort og spør. Ny evne, du kan nå galoppere. For å galoppere trykker du W eller pil opp for å øke farten. Jo fortere du rir, jo videre vil svingradusen din bli. Det kan hende du må sakke farten ved å trykke på S eller pil ned. Hesten vil automatisk sakke farten om du slutter å gi kommandoen. Ja, da vil det være en sånn rød blinkende hest, tror jeg. Husk at du kan også justere farten din med musehjulet. Takk for det. La vi se da. Kom igjen nå. Her har vi Loretta. Hei sammen, jeg er ny her. Ups, jeg skulle ikke trykke på shoppen riktig ennå. Ja, jeg er Loretta, la meg gjette. Jenna sendte deg for å lære det grunnleggende innen konkurranseridning. Alle jentene i Morrowlands-dalen har lyst til å bli med i rideklubben min, Bobcats. Første leksjon. Bobcats tar bare inn de beste. Hvis du vil ri med oss, må du først gjøre deg fortjent til det. Andre leksjon. Tren hele tiden. Konkurranseløp er ypperlig for å bli en bedre rytter og hjelpe hesten din å nå sitt fulle potensiale. Du knytter ikke et bånd som det jeg og hesten min, Bartok. Hæ? Du knytter ikke et bånd som det jeg og hesten min, Bartok, deler på en dag. Før vi går videre til tredje leksjon, må jeg se på hvilket nivå du og... Hva heter hesten din? Ikke si at det er sukkerhjerte eller noe sånt. Lucky Clover? Ja. Det kan jeg vel leve med. Oi. Level 2! Ok, Loretta. Rolig nå. Jeg er her bare for å spørre om et par ting. Jeg fikk klubben til å lage en treningsbane i innhegningen. Ingen grunn til panikk. Den er ganske lett. Passer mellom flaggene i riktig rekkefølge før tiden går ut. Nå se hva du og Lucky Clover er i stand til. Jeg krysser fingeren på at vi klarer det. Ok, Lucky Clover. Vær på ditt absolutt beste nå, så vi kan imponere Loretta her. Det er litt rart å si navnet hennes på den måten, men ja. Sånn kan det gå.
Ja, det går ikke så fort ennå, men det vil bli bedre etter hvert. Og det blir så... ordner dette seg? Se der, ja, bra, Lucky Clover! Hvis jeg kunne stole på deg, vet du, men spørsmål Loretta her. Like imponert! Ups! Rolig nå. Der, ja. Nei, i shoppen, men Loretta. Det var ikke verst for en nybegynner. Du og Lucky Clover er et godt lag. Yes, vi fikk et kompliment! Tusen takk for det! Dere kan alltid bli i innhegningen og ri i trygge sirkler, men hvis du virkelig vil bli noe i Jorviks ridemiljø, må du sikte høyere. Tredje leksjon, ikke nøy med noe mindre enn storhet. Når vi snakker om storhet, så har Bartok og jeg en stor konkurranse å forberede oss til. Min felles klubbleder Tan kan ta det herifra. Ok, da snakker vi med Tan da. Hallo, Tan. Du må være den nye jenta alle snakker om. Navnet er Tatiana, men vennene mine kaller meg Tan. Velkommen til Jorvik. Jeg håper Loretta ikke er for skummel. Hun kan være litt intens med verskingene, men hun mener det godt da. Hun tar ridning på alvor. Ja, du, det har vi fått inntrykk av, det, ja. Derfor Loretta insisterer på at Bobcats hjelper nye ryttere med treningen i Målandesdalen. Hun kaller det veldedighet, men jeg tror hun speider etter fremtidige Bobcats, faktisk. La oss snakke om løp. Her på Jorvik er ridning en nasjonal hobby, så du blir ikke... Det blir ikke å mangle løp å bli med på. Det blir ikke å mangle løp å bli med på. Disse setningene igjen da. Det er god trening for hesten å øve seg på løpebane daglig. Jeg skal la deg prøve den grunnleggende løpsbanen vår. Ikke noe press. Husk dette er bare trening. Bare gjør ditt beste. Ok. Det gjør at Lucky Clover kommer opp i nivå også, så det gjør jo absolutt ingenting å ha flere løp i dag. Jeg håper å si race, men ja. Ok, litt større bane denne gangen, og litt mer svinger. Men forløpig så går det veldig bra. Lucky Clover er jo eksepsjonelt flink allerede nå. Men det vil bli bedre også. Ok, rundt. Nei, jeg likte ikke den der plakaten der. Oi, sorry Lucky Clover, du har ikke meningen å snu fokuset vekk fra deg. Det var bare, den plakaten var litt sånn... Ikke noe fin. Ok. Nest siste sving. For det kommer jo en sving her også. Se på den du. Bobcats medlem der altså. På en araber ser det ut som. Men den var også veldig fin. Vi fikk sølv. Ikke verst. Vi må ha 50 sekunder for å få gull. Aha. Ok, Tan, det gikk faktisk overraskende bra. Det var ganske bra til å være første gang. Har du virkelig aldri ridd den hesten før? Det ser ut som du og Lucky Clover er skapt for hverandre. Takk for det. Hvis du vil hjelpe Lucky Clover å nå sitt fulle potensiale, må dere trene hver dag. Løpsorganisatorer som meg gir deg en daglig treningsøkte som hjelper hesten å vokse. Hvis du er i konkurransemør, kan du også sjekke løpstavlen for å prøve å slå nye rekorder. Når man bruker løpstavlen, hjelper det ikke hesten å trene, men rytteren kan vinne sløyfer. Og rytterne med de beste tidene kan til og med tjene penger. Det var skikkelig fint å møte deg, Saga. Kos deg i Målandesdalen, og ikke glem å trene. Takk for det. Ok, vi har fortsatt en del tid igjen, så jeg tror faktisk vi fortsetter med Loretta her. Hei, Sam. Jeg er litt bedre nå. Litt grann. Jeg så at du snakket med Tan. Som om det betydde noe. Ikke få for høye forhåpninger. Tan er snill med alle grønnskolingene. Takk for det. Men hun tar ID-klubben like mye på alvor som det jeg gjør. Og vi ville aldri latt hvem som helst bli med i Bobcats. Å få pryde seg i rosa er noe du gjør deg fortjent til. Ved å være den beste du kan være. La til litt ekstra. Jeg tror forresten at Justin leter etter deg. Han trenger sikkert hjelp med å måke en stall eller noe. Du burde ikke la ham hente. Nei, vi går tilbake til Justin, vi. Ok.
Ha det så lenge, da! Ja, for da får hun det blå... Ja, da får hun jo det blå utropstegnet, så da kan vi trene hver dag. Den, etter hva jeg skjønner, oppdaterer seg daglig. Man kan gjøre race, eller løp, en gang daglig for å trene opp hestens nivå. Ok, let's see. Nei, der kom det i engelsk. Det blir sånn... se på den da, dere! Oi, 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 den var fin! Jeg elsker blått, så blåfarge er jo favorittfargen min, og det der var jo superstilig! Å, du hadde veldig fin hest, Luna. Ok, hei, Saga! Koser du deg med løkkeklover? Jeg gjør det, faktisk. Veldig flink hest og greier. Noen ganger får du ting når du fullfører oppdrag. Utstyr gjør at du yter bedre når du rir. Du kan dobbeltklikke på tingen i ryggsekken for å bruke den, eller dra og slippe den fra ryggsekken. Til den passende boksen i figurarket ditt. Jeg håper å si figurkart hver gang. Du kan også kjøpe utstyr i butikken. Skal vi se. Ja, for det var det jeg klarte. Altså, det er fortsatt det samme at du kan dra bøtta over til hesten for å gi den vann. Dra høye. Selvfølgelig ikke opp på hesten da. Du må gå ned. Og børsten og hovskrapa. Så det var ikke, du trengte ikke bare å trykke på de hestepleie- eller hestestell-ikonene når man trykker på hestens hode. Uansett, man kan da dobbeltklikke for å bruke en veldig fin grønn genser der, altså. Jeg tror vi har den, for det er jo litt sånn kaldt ute nå uansett. Men ja, dobbeltklikke, eller så kan man, skal vi se, hvis vi trykker også C på keyboardet da, så kan man også trekke over og holde der. Så vil det da også skifte. Men dobbeltklikke er jo det absolutt kjappeste. Ok, Justin, hva mer har du for oss? Faren min Thomas ville møte deg. Han vil visst spørre deg om noe veldig viktig. Jeg er redd det kan ha noe med problemene våre å gjøre. Nei, jeg vil gjerne hjelpe deg. Harry Campbell er en ubehagelig type, og en av sjefene i selskapet GED. Gjør alt i sin makt for å få oss kastet ut herfra, så han kan rive stallen og bygge luksusleiligheter. Hva? Heller Moorland-stallen. Ganger 10 enn noe som helst luksusleiligheter, altså. Vi prøver fortsatt å finne ut hva vi kan gjøre for å stoppe han, men han er sleip som en ål. Du finner nok Thomas utenfor stallen, i nærheten av Jenna. Du husker henne? Jenta som viste deg firkantløypa? Yes. Der har vi Thomas! Thomas Moorland. Skal vi si det. Og den. Jo. Hallo, Thomas. Hva kan vi hjelpe deg med? Takk for at du kom så kjapt, Saga. Situasjonen med herr Campbell fra GED begynner å bli svært alvorlig, og jeg trenger en hjelp. Kjør på. Vi hjelper gjerne. Jeg fikk akkurat vite at han er nær ved å overvise byrået om at GED er de rettmessige eierne av tomta her, og det er knapt mer tid igjen for å få stoppet han. De avskyelige landmålerne hans er ute nå mens vi to snakker, og setter opp utstyret sitt for å lage et detaljert kart for den planlagte rivingen. Det er jeg som eier denne tomta, men jeg trenger tid for å bevise det for byrået. Kan du hjelpe meg med å redde Moorland-stallen? Selvfølgelig kan vi det! Som jeg sa, Moorland-stallen ganger 10 enn sånne dumme luksusleiligheter. Vi må forsinke herr Campbells landmålere for å kjøpe tid. Du trenger bare å slå av GPS-utstyret deres. De holder på å sette det opp i området utenfor stallen. Mellom oss og haugene, borti her hvor byggeplassen deres er. Jeg har markert mer eller mindre hvor GPS-utstyret er på kartet ditt. Lykke til! Ok! Så litt sånn spenningsbutikk. Der har vi en. Og det er selvfølgelig skinnende... Hva ville du kalt det der da? Skinnende stjerner rundt, så det markerer godt på kartet hvor det er. Skal vi se. Kom igjen, Lucky Clover. Vi må redde Moorland-stallen. Den er jo så fin. La oss skru den av. Å, det var så lett, ja. Haha! Sabotasje! I hvert fall, det er helt greit når det kommer til sånne fæle folk som Mr. Campbell. Og ikke noe imot sabotasje i det hele tatt. Ok, vi fikk det til! La oss gå tilbake til Thomas og informere han om det. Og så er vi faktisk... Skal vi se her nå. Så har vi ikke mer tid igjen.
Tiden går så fort når vi spiller. Det er så morsomt. Ok, Thomas. Vi har skrudd av, eller sabotert, GPS-utstyret. Utmerket godt jobba! Jeg setter virkelig pris på det. Dette vil forsinke dem for en stund. Nå har jeg det minste litt tid til å forberede min sak mot herr Kimball for byrået. Åh, se på den da, dere! Og det lille ekornet! Og veldig fancy rosa utstyr. Favorittfargen min er jo blå, men jeg synes mye rosa også er tøft. Det er gjennomført, og det var ganske gjennomført på henne, vil jeg si. Eller på hesten. Skal vi se, jeg skal bare finne et passende sted som ikke er så folksomt. Her ser det ut som en fin plass. Åh, det var jo så pent og fint. Ok, nei, men i alle dager. Kamera hadde ikke lyst til å samarbeide helt. Det var alt vi hadde tid til i denne episoden. Det går så utrolig fort når man har så mange morsomme oppdrag å gjøre, og spesielt det oppdraget med Thomas Morland og Mr. Kimball. Vi må jo redde Morland-stallen, for den er jo så utrolig koselig, og det er liksom den startstallen man er i. Det må vi gjøre, rett og slett. Og det er også noe vi kommer til å fortsette med i neste episode. Men folkens, hva syns dere om dagens episode, og hva syns dere om den fine grønne genseren vi har? Og for øyeblikket, men også de hestene vi så, spesielt hun med denne hesten med litt blå detaljer og sånn. Elsker den! Den var så fin! Og det var så gjennomført med det blå utstyret på og alt sånn, så... Jeg gleder meg virkelig til vi får litt mer tilgang til ting, og kan etter hvert begynne å se på hester og sånn, men Lucky Clover er prioriteten for øyeblikket. Vi må trene han opp, få Saga opp og gå, og jeg skal selvfølgelig gjøre løp og sånn uten å spille det inn, for det er litt sånn der bak kulissene type jobb, som gjør at når vi kommer tilbake til spillet igjen, så er vi klare for nye ting. Så jeg glemmer allerede til neste episode, det er, jeg har egentlig bare lyst til å fortsette å spille nå, men jeg skal holde meg i tøylene, for det er utrolig morsomt, og det er bare så koselig. Utrolig koselig, og fortsatt rart å ta det på norsk. Men det blir bedre jo flere ganger jeg gjør det. Så forhåpentligvis etter hvert så er det litt mer innleving i alle snakkeboblene. For nå er det litt sånn, men det ordner seg. Så tusen takk for at du tok deg tid til å se på denne videoen. Jeg håper du vil følge med til neste gang, for da skal vi fortsette med masse spennende oppdrag, og få forhåpentligvis tittet på noen nye steder vi får se. Hvis du likte videoen, gi en tommel opp og del den gjerne med venner og bekjente. Og så ses vi igjen neste søndag. Ha det bra!